Det er en enstemmig komité som stiller seg bak innstillingen angående utbygging og drift av Edvard Grieg-feltet. Jeg vil allikevel knytte noen få refleksjoner til saken. For det første så er det positivt og spennende med valg av Lundin som operatør. Lundin er jo en relativt ny aktør på norsk sokkel, og fra Høyres ståsted så er vi opptatt av mangfold på sokkelen og en dynamikk i konkurransesituasjonen, og så derfor veldig positiv på at Lundin er operatør for dette feltet. For det andre så registrerer jeg også med glede, blant annet ved å lese dagens utgave av Stavanger Aftenblad, at plattformen på Edvard Grieg-feltet er den første på lang tid der det norske innholdet er så stort, at det virker som om operatøren har hatt et veldig bevisst forhold til fordelene ved å handle lokalt og på verftssiden. Det var saksordføreren inne på. Dette er et globalt marked, men vi må ha lov å glede oss over når aktørene velger norske løsninger i konkurranse med andre. Det tredje momentet jeg har lyst til å nevne er spørsmålsstillingene knyttet til kraft fra land. Og nå kan det jo nesten virke som vi har et lite sånn forspill til klimadebatten senere i dag. Men vi har jo klimameldingen til behandling senere i dag, og Høyre er opptatt av at vi forsyner installasjonene med kraft fra land der dette er økonomisk forsvarlig. Og det er jo den linjen som Stortinget har lagt seg på tverrpolitisk. Men spørsmålet om økonomi er jo også avhengig av hvor mange innretninger som vurderes samlet. Hvordan en ser på samordning, tidsaspekt og så videre er viktig i disse økonomiske betraktningene. Og her er det jo viktig at Olje- og energidepartementet og Oljedirektoratet er tydelige på sine bestillinger i forhold til hva som vurderes samlet. Og jeg registrerer at operatøren har funnet ut at prisen for kraft fra land samordnet med Draupne og Dagny vil være ca. 700 kroner, og at alene er kostnaden for Edvard Grieg-feltet beregnet over 1500 kroner, som også saksordføreren var inne på. Dersom det blir en samlet løsning for kraft på land på den sørlige utsiden av høyden, så skal Edvard Grieg-feltet tilknyttes en slik løsning, så fremt ikke Olje- og energidepartementet bestemmer noe annet. Kanskje statsråden i sitt innlegg kan utdype litt hva som ligger i dette, at Olje- og energidepartementet kan beslutte noe annet, hvilke vurderinger som i tilfelle vil ligge bak. De føringene innebærer at det installeres nå gassturbiner på Edvard Grieg-feltet, men at det samtidig tilrettelegges for strøm fra land. Vi må da forutsette at varmebehovet kan dekkes på annen måte enn gjennom avgass fra gassturbinene. Og jeg håper at statsråden også kan bekrefte dette i sitt innlegg. Takk.